det som ikke har funnet ut at det ikke er en prank, så er dette på tide. Vi hadde aldri tullet om noe sånt. Da er jo sånn som skjer at det blir litt mye. Forholdet seg til flere kanaler. Skole, venner, sosial, familie, alt sånt. Jeg har jo ikke vært der så lenge. Nå har jeg også følt på det med å være forpliktet til å legge ut en video en bestemt dag i uken, og det har vært greit. Jeg har fått det til, men det er jo litt styr. Jeg vil bare takke for hvordan dere har tatt meg imot, og hvordan dere har støttet meg mens jeg har vært her. Og tusen takk for alle som har abonnert på min kanal gjennom den tiden med Daily Vloggers TV. Som sagt, jeg har jo egen kanal, så det er bare å fortsette å følge meg hvis dere har lyst til det. Så forlater vi denne kanalen. Tusen takk for å ha støtte, kommentarer, likes, meldinger, alt sammen. Det betyr så mye for oss. Bye! Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out then fill the hole. Tear me apart.